For halvannen time siden så sa Johanna at hun skulle bare gå og ta seg sminke litt. Og Johanna har ikke kommet ned igjen. Nå skal vi se om hun sover sånn som vi tror at hun gjør. Så vi får snikt seg unna. Det går dårlig. Som. Men så har jeg ikke sett på det.